Nå skal jeg vise de mest grunnleggende funksjonene vi har i Tinkercad, og vi skal prøve å lage et enkelt 3D-objekt med de funksjonene. Nå er jeg inne på Tinkercad, og da har jeg alle mine forskjellige former som jeg kan dra ut i arbeidsområdet her på høyre hånd. Så nå velger jeg å dra ut en enkel boks, så da trykker jeg på musepekeren og drar den ut på arbeidsområdet. Da ser vi at den boksen er her ute. Hvis jeg trykker med høyre musetast, så kan jeg rotere og se på objektet fra forskjellige vinkler. Jeg kan også velge å trykke på objektet med venstre klikk. Da får jeg opp forskjellige bokser som jeg kan dra på. For eksempel så kan jeg dra den som er større den ene veien, eller andre veien. De tallene som kommer på siden, det viser bredden, eller lengden, eller høyden, kommer på hvilken vei du drar, og den er målt i millimeter. Så jeg kan også trykke på teksten og skrive 50, for eksempel. Da vil den være nøyaktig 50 millimeter, eller 5 centimeter lang da. Jeg kan også trykke på toppen, da er det høyden. Så nå er den 20, da kan jeg velge til å være 50. Da vil den være 5 centimeter høy. Det man kan gjøre når man skal forme objekter, det er å hule ut eller fjerne noe man ikke vil ha. Så skal jeg vise eksempel på nå, for her har vi en ny boks, men den er skravert, som betyr at den er da for å fjerne, eller for å bruke til å rett og slett fjerne deler av et annet objekt. Så hvis jeg drar ut en slik nå, ser at den er sånn gjennomsiktig, så da kan jeg dra den bort hit for eksempel, og dra den igjennom. Kanskje vi kan ta litt høyere, opp. Justere litt synsvinkel her. Gjøre den litt bredere den veien. Hvis jeg ønsker å fjerne det den boksen dekker over, så trykker jeg først på den røde som vi la ut i sted. Holder inn Shift på tastaturet. Velger det skraverte området. Da vil det stå Shapes 2 her oppe, og rett over der så står det Group. Trykker jeg den på Group, så vil den slå sammen de to objektene jeg har, og siden den ene er at den skal fjerne noe, så vil den da fjerne den delen av boksen som den var markert. Hvis jeg nå drar ut enda en sånn fjerne boks, og drar ut andre veien, gjør den litt større. Og opp. Gjør det samme på nytt. Markerer den rød. Markerer den markerte boksen. Den skraverte boksen. Og group. Så ser du nå at jeg har fått laget et slags spor. Ut fra det objektet. Det bordet flytter jeg litt lenger bort. Dette er hovedfunksjonene i Tinkercad. Her har du veldig mange forskjellige objekter du kan velge å dra ut. Det kan være tekst som du velger å dra ut, hvor du får opp en meny her oppe høyre, hvor du kan skrive inn den teksten du ønsker da, til å stå ute. I tillegg så har vi, der det står Basic Shapes, så får vi en rullegardin hvor du kan velge andre objekter som du kan begynne på. Her ligger det egne sånne designstarter, hvis man ønsker å begynne med noe som er litt i gang, og har lyst til å designe videre. Men jeg anbefaler med elever tidlig å begynne med enkle geometriske figurer, som de da kan begynne å redigere på.